Her er kongen og dronningen i jungelen, de modige og brutale løvene. Dette er ekte rådyr som vil angripe alt som våger å nærme seg dem. Bongo, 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 bongo! Og mambo, mambo, mambo! Hei! Kom deg vekk herfra! Å, kom igjen! Du kan ikke forvente at folk vil se på noen sovende katter! Dette er min dokumentarfilm, så kom deg vekk! Å, snille pusekatter, ikke sant? Å, Hei, hei der! Lei for det der, men mennesker som ikke liker katter må ha vært mus i sitt forrige liv. Nå skal du få en god bit. Ikke bare skal du få se på meg, men du skal få oppleve en skikkelig dyrekamp. Ser du det der? Det er en vill honninggrevling. Se hva som skjer når han møter sin verste fiende, kobraslangen. Kobran nærmer seg grevlingen. Når disse to smeller sammen i en grusom kamp, er nederste veien ut å gruse motstanderen. Følg med! Og vi er tilbake med alles favoritt talkshow. Hvorfor så sent? Dødelige fiender, men kan de lære seg å like hverandre? Jeg er programlederen Daffy Duck, så la oss finne det ut. Hvorfor så sint? Herre honninggrevling, frøken Kobra sier at du prøvde å spise eggbabyen hennes. Men du vet, herre grevling, det er aldri for sent for en ny sjanse, fordi du er faren! Dødelige programmet mitt! Det er ikke meningen at det skal være sukkerskjøtt. Det skal være skikkelig voldelig! Så jeg forlanger at dere to slåss. Bit, klor, skrik, vising nåde! Nei. Ikke vær lei deg, Tad. Du burde være glad, for vi er straks tilbake med Hvorfor så sint? Hjelp! Og dette er noe jeg har villet at dere skulle se. Disse gorillene er enda mer praktfulle enn jeg hadde trodd. De er sterke, kraftfulle og kjekke. Akkurat slik som jeg er. De må være veldig forsiktige. Det siste vi vil gjøre er å skremme dem. Og brokke seg! Gratulerer med dagen! Hvem vil ha kake? Spar med et hjørnestykke!